Vi skal si litt om Guds ord og menneske. Det er jo slik i Bibelen at den begynner med å fortelle om hvordan alle ting ble skapt ved Guds ord. Han talte og det skjedde, han bød og det stod der, sies det i Salmenes bok om skapelsen. Og det, i det ligger det dette at Guds ord er et virkekraftig ord. Når Gud handler, så er det alltid gjennom å tale. Det er ved sine ord han utfører sine handlinger, sine gjerninger. Og derfor ser vi også i Bibelen at i mange tekster så settes det likhetstegn mellom Guds ord og Guds gjerning. Det er så å si sånn at de står på samme linje. Når Gud skaper menneske, så er det en vesentlig forskjell mellom menneske og dyrene. For når det gjelder dyrene, så taler Gud et allmektig skaperord, akkurat som han gjør når han skaper den immaterielle verden. Men når han skaper menneske, så er det en skapelse som skjer i første omgang etter Guds råd. Og deretter, når mennesket blir til, så hører vi at Gud taler med mennesket. Han taler ikke bare til det med et allmektig ord, men han taler med mennesket. Og det innebærer at når mennesket skapes, så trer Gud inn i fellesskap med mennesket, slik at mennesket kan stå i kommunikasjon i forhold til Gud. Og det som da er det sentrale å være oppmerksom på, det er at menneskets forhold til Gud, det konstitueres av Guds ord, av Guds tiltale til mennesket. Og det er den grunn også at når djevelen søker å føre mennesket til fall, så det første djevelen gjør, det er at han angriper menneskets forhold til Guds ord. Han sier, har Gud virkelig sagt? For saken er den at Guds ord har den plass at et menneskes forhold til Gud er identisk med forholdet til Guds ord. Hvilket betyr at blir menneskets forhold til ordet ødelagt, da blir også menneskets forhold til Gud selv ødelagt. Og det er dette som er årsaken til at djevelen har dette som sitt første angrepspunkt og sitt hovedangrepspunkt. Og fra den dagen av mennesket faller i synd, så er mistilliten til Gud har alltid vist seg i form av mistillit til Guds ord. Og begynnelsen på å komme inn i et rett forhold til Gud, det handler alltid om å komme i et rett forhold til Guds ord. Det falne mennesket ser på seg selv som et som står over ordet, som kan bedømme ordet. Når et menneske kommer i et rett forhold til Gud, så vet det seg selv som stående under ordet, og at det er ordet som bedømmer meg. Det er altså en total omsnuing som skjer i menneskets forhold til Guds ord når mennesket vender om. Og denne omsnuingen, den kan bare virkes av den hellige ånd. Det er noe som mennesket ikke kan ordne selv gjennom egne beslutninger, men det er ånden som virker. Her er det også helt sentralt at når Guds ånd arbeider og virker, så arbeider ånden alltid i og med ordet. Og da mener vi det ytre ordet, det at det ytre bibelord løftes frem, tales og lyder i forkynnelsen. Og der dette tales og forkynnes rett, der virker også ånden. Og derfor sier vi gjerne at ordet også, ikke bare i skapelsen, men også i frelsen, er et ord som er virkekraftig. Og hele menneskets frelse står på nettopp på dette, at ordet er virkekraftig. Det er denne saken Luther er inne på i forklaringen til tredje trosartikkel i Lille katekisme. Her sier han at jeg tror at jeg ikke av egen fornuft eller kraft kan tro på den Herre Jesus eller komme til ham. Men den Hellige Ånd har kalt meg ved evangeliet. Og det er nettopp det som er saken i dette, at i ordet, i evangeliet,
så er Guds ånd virksom, og så er mennesket gjenstand for Guds arbeid, for Guds virken gjennom ordet. Og slik skaper Gud troen, og virker alt godt, virker frukt og alt annet godt i menneskenes liv. Derfor er ordet det som så å si er begynnelsen og enden i alt sant Guds forhold.